Da skal vi se litt på fragmenter. Da har vi BIM Setup skjermbildet. Og vi har valgt det prosjektet som vi skal jobbe med i dette treet ute til venstre her. På overview-falen så har vi litt generell informasjon om prosjektet i denne blå firkanten her. Og i den grønne firkanten så er det litt generell informasjon om revisjoner. Men nå skal vi se på fragmentene, så da velger vi fragments-falen. Her kan vi se at vi allerede har tre fragmenter som vi har lagd. Et fragment som viser rom i 2D, et fragment som viser vegger, og et som viser ventilasjonsobjektene. Hvis vi går i vieweren, så kan vi se at vi kan finne igjen de samme fragmentene her. Først har vi full model, som bare viser alle objekter på en disiplin. Men vi ser at vi kjenner igjen ventilasjonsfragmentet her. Vi kan skru på det. Og så kan vi se at vi vil se på ventilasjonsobjekter gruppert på de forskjellige etasjene. Vi har også et fragment som viser veggene gruppert på de forskjellige etasjene. Disse kan du jonglere, sånn at hvis vi har lyst til å se på veggene i første etasje, og ventilasjonsobjektene i første etasje, eller i alle etasjer, så kan vi vise dem individuelt. Men nå vil vi lage et nytt fragment. Da går vi tilbake til BIM Setup-skjermen. Og så vil vi lage et fragment som viser alle vinduer. Så da kaller vi det fragmentet fra Windows, og så ser vi at det skal ligge i interiørgruppen. Da klikker du på ID-en til fragmentet. Her kan du spesifisere hvordan fragmentet skal oppføre seg. Her kan du velge om det skal være tilgjengelig i 2D eller 3D. Du kan velge om det skal være en del av fragmentbanken. Du kan velge om du skal tegne AFC Spaces i dette fragmentet, om du skal gruppere det by disiplin, eller om dette skal være et fragment som kan vise i kartvisningen når du viser flere prosjekter samtidig. Så kan vi velge om vi vil gruppere disse objektene, eller disse vinduene. Det vi vil gjøre er at vi vil gruppere på etasje, så da velger vi etasjeegenskapen. Så her har du litt fargeleggingsmuligheter. Enten så kan vi se at vi vil velge et fargeskjema, med et visst utvalg farger, eller så kan vi se at objektene skal være en bestemt farge. Hvis vi velger det, så kan vi se at alle vinduene skal være røde, for eksempel, hvis vi har lyst til det. Hvis du ikke vil manipulere fargen, så lar du bare den være tom. Så det viktigste med et fragment er dataspørringen. Her kan du velge av de dataspørringene som allerede er opprettet på prosjektet, men her har vi ingenting som henter ut vinduer, så da må vi lage en ny. Du trykker på New Query, og så gir noen et navn. Vi kaller den for Windows, og så skriver vi i arkitektdisciplinen. Så trykker vi Create, og da får vi opp et filtervindu her. Da kan du velge hva egenskaper du skal filtrere på. Først så har vi lyst til å filtrere på disiplinkode. Vi ser at vi vil bare ha vinduer som er i ARC-disciplinen. Og så ser vi at vi vil velge objekter som har klassenavn AFC Window. Det du kan gjøre, enten så kan du skrive det inn sånn, for hånd, eller så kan du velge å trykke på det forstørrelsesglaset, og så kan du finne det i forskjellige klasserne som du har på prosjektet ditt, i denne listen her. Så velger vi AFC Window, så trykker vi OK. Da er vi fornøyde med innstillingene for dette fragmentet, og da kan du se at du vil refreshe fragmentet, som betyr at da genererer du det. Så vi trykker på den knappen, så setter systemet i gang med å generere fragmentet. Hvis vi går på IFC-fil-fanen, så ser vi at arkitektfilo har begynt å populere fragmentet her.
Og vanligvis tar det ganske kort tid. Her ser man at den begynner å nærme seg ferdig. Så hvis vi går tilbake inn til vieweren da, og refresher skjermen, så forventer vi å finne et nytt fragment i interiørgruppen, som heter Windows. Og hvis vi aktiverer den, så skal vinduene være gruppert per etasje. Så da kan vi se vinduer i hver etasje for seg selv eller sammen. Og du kan kombinere det med de andre visningene også.